Hei, mitt navn er Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasy-tid. I denne videoen skal vi se frem mot runde 6 og ta en liten titt på noen av de spillerne som har byttet mest inn og ut i forkant av runden. Jeg gir som vanlig min vurdering til om jeg mener at det er et godt bytte eller ikke. I tillegg kommer jeg mot slutten av videoen til å ta opp en liten joker som jeg vil snakke litt om også, som man eventuelt kan vurdere inn i runden. Nå er det sikkert mange også som nærmer seg et wildcard, så da kan man kanskje ta litt mer risiko med byttene enn man ellers ville gjort. Men det er et tema jeg kommer til å snakke litt om senere i uka, fordi jeg planlegger selv med å gjøre et wildcard i forkant av runde 7, så da tenker jeg det kan være fint å si litt om det senere i uka. Men før jeg setter i gang, så minner jeg igjen på at om du ikke abonnerer på kanalen fra før, så klikk på den abonner-knappen, så kan du få med deg fremtidig innhold også om Fantasy Eliteserien. Og uansett om du følger kanalen fra før eller ikke, gi meg veldig gjerne en tommel opp. Det hjelper kanalen med å vokse videre, og nå nærmer jeg meg 1500 abonnenter, og så vidt jeg vet så er det den største Fantasy Eliteserien-kanalen på YouTube, så det er jeg kjempefornøyd med, og det er en stor motivasjon for å fortsette, så tusen takk for det. Da setter vi i gang. Den første spilleren vi skal snakke om er spilleren som har byttet inn flest ganger i forkant av runde 6. Det er Viking sin Henrik Heggheim, og det er ikke så rart. Han har levert strålende tall til nå i sesongen, og er en spiller som jeg selv har ikke har kommet meg på ennå, fordi det har vært andre prioriteringer som har vært viktigere til nå, men det er også en spiller som har straffet meg ganske hardt også, fordi jeg ser at veldig mange andre sitter på han. Han har nå en eierandel på 22,8%. Prisen hans har også økt fra 5,0 til 5,2. Og hvis vi ser på tallene hans i sesongen, så har han ganske gode underliggende tall på, han har en XG per 90 på 0,16, en XA per 90 på 0,15. Han har fått med seg 2 skåringer og 3 assist, og har et poengsnitt per 90 på 5,89, og det er veldig sterkt med tanke på at Viking bare har holdt nullen en kamp i år, sånn at dette baserer seg i stor grad på offensive bidrag. Personlig, underliggende tallene synes jeg ikke helt støtter opp under det han har levert til nå. Det er han har hatt god uttelling hvis vi ser på XG og XA-tallene. Samtidig så har han en plassering i banen. Han kommer ofte i god posisjon, sånn at man må kunne se litt grann bak de tallene også. Har jo tvilsomt vært den farligste offensive spilleren til Viking, og ja, jeg kan ikke annet enn å si at det å ta inn Heggheim er fornuftig. Jeg burde ha gjort det selv. Jeg har låst meg litt fast på de spillerne jeg har hatt. Jeg har hatt Falkner bak der som har låst meg til han. Og med tanke på at Viking ikke er et lag man kan forvente å holde nullen, som jeg snakket jo om det når jeg hadde Falkner inne i denne byttetipsvideoen. Man kan ikke forvente at Viking holder nullen, og da må man kanskje finne det største offensive potensialet hvis man skal gå for forsvarsspillere fra Viking, og der er jo Heggheim i særklasse frem til nå i hvert fall, og har også de tallene som er best med tanke på det. Og når jeg ser frem til et wildcard nå, så synes jeg det er vanskelig å utelukke Henrik Heggheim selv, og jeg forstår også at folk ønsker å ta han inn i forkant av runde 6, hvor Viking møter FK Haugesund borte, og så har de jo da Sandefjord hjemme runde 7, før de har en dobbel runde 8. Da kanskje mange vil bruke Rik Onkel, men allikevel, hvis man planlegger litt lenger frem, så har han en dobbel der, mot KBK og Bodø/Glimt. Og så har han en bortekamp mot et Molde som slipper til en del, en hjemmekamp mot FFK, og så en bortekamp da mot Rosenborg runde 11. Men kampene fremover for Heggheim er fine, og det har de vært frem til nå også. Og så er jo alt dette her kan jo fort ende opp med å bli fjorårets Stian Stray Molde, sånn som det har sett ut nå. Han har god flyt, ser ut til å komme i farlige posisjoner, god underliggende tall, og ikke minst han leverer et godt sluttresultat. Eneste lille usikkerheten for meg der er rett og slett Viking defensivt, om det er verdt å sitte med forsvarsspillere fra Viking når vi begynner å passere runde 8 der. Kampprogrammet blir litt tøffere også, og kanskje man ikke kan forvente disse kampene hvor de skårer 3-5 mål.
Det det eneste lille jeg har imot, men det går ikke an å gjøre annet enn å gi en tommel opp til Henrik Hegge. Så skal vi se litt på spilleren som har byttet inn femte mest. Det en spiller jeg har snakket om tidligere også, og som jeg selv har i mitt eget lag. Det Fredrikstad sin Emil Holten. Han har, hvis vi ser litt på tallene her, han har en eierandel på 12,3%, en pris på 6,7, har hatt en prisøkning der på 0,2. Han ser vi på de underliggende tallene, en XG per 90 på 0,47, en XA per 90 på 0,03. Han har fått med seg 3 skåringer og 1 assist, og et poengsnitt per 90 på 8,23, så han har levert solid frem til nå i sesongen, og Fredrikstad har heller ikke hatt det enkleste kampprogrammet. De har spilt mot Brann og Rosenborg, Vålerenga, før de nå har hatt 2 på papiret enklere kamper da, mot Sandefjord og FK Haugesund, men gode tall der. Ser vi på spilletiden hans, så den litt mer variabel. Han fikk med seg 70 minutter i serieåpningen, 61 minutter, 86 minutter, 55 og 67, sånn at vi ser en tendens til at han byttes ut litt tidlig. Fordelen med Emil Holten, og noe av grunnen til at han har det høye XG-tallet, det at han tar straffer for Fredrikstad, sånn som det ser ut nå. Viser seg som en god straffeskytter, og kommer sikkert til å fortsette med det. Det plussen her, med tanke på å velge han. Samtidig synes jeg ikke tallene hans, hvis vi ser bort fra straffene, så veldig høye, eller så gode som jeg kanskje skulle ønske. Og hvis vi ser på kampprogrammet hans fremover, så har han da KBK borte i runde 6. Det en fin kamp, da ønsker man jo han. Man har KFUM hjemme i runde 7, det også en fin kamp. Og så får de en dobbel da, i runde 8, men da det mange som skal bruke rik onkel, så da kan man jo eventuelt, da er man ikke avhengig av å sitte på han. Men det en fin kamp der mot Bryne borte, og så en hjemmekamp mot Rosenborg. Så det Sarpsborg 0-8 i runde 9, Viking borte i runde 10, og Tromsø hjemme i runde 11. Så ganske gode kamper for Fredrikstad, men sånn som jeg ser det, når jeg begynner å se på wildcard-draftene mine for runde 7, så det i utgangspunktet uten Emil Holten, sånn som jeg ser det nå. Både Sigurdarsson og Karlsbakk, som ligger i samme prisskikte, synes jeg kanskje ser hakket bedre ut sånn totalt sett. Der har man også straffeskytter og kanskje et større offensivt potensial sånn utenom straffene da. Og også fine kampprogram etter hvert. Så jeg hadde vært litt usikker på å ta inn Holten nå. Det eneste hvis du vurderer å ta et wildcard sånn som jeg gjør i runde 7 eller i runde 9, som også mange gjør etter en rik onkel i runde 8, så det jo ikke noe problem man tar inn Emil Holten, og man får med seg fine kamper mot KBK borte, KFUM hjemme og eventuelt Sarpsborg hjemme, som også kan bli en åpen og fin kamp. Og så kan man eventuelt bruke wildcardet sitt der og få den ut, så man trenger ikke å planlegge så langt frem i tid. Litt som jeg snakket om innledningsvis, at man kan liksom bytte seg dead-ende da, med byttene sine, fordi man vet at man skal bruke wildcard snart, og det litt den situasjonen jeg selv i. Da kan man tenke litt mer kortsiktig, og på kort sikt synes jeg Emil Holten ser veldig bra ut med de kampene han har. Samtidig, på lengre sikt jeg litt mer usikker. Så jeg gir en tommel opp til de som tenker å ta den inn nå med tanke på de neste kampene, og litt mer usikker på lang sikt. Så skal vi over til en av spillerne som har byttet ut mest, og som også har falt litt grann i verdi. Det Joakim Soltvedt. Han har fortsatt en eierandel på 28,8%. Prisen har gått ned til 5,9, og hvis vi ser på de underliggende tallene, så har den en XG per 90 på 0,02, en XA per 90 på 0,20, og 0 skåringer og 1 assist i nå. Han har et poengsnitt på 2,0, og det ganske skuffende tall med tanke på pris, lag han spiller på, de forventningene man har til Joakim Soltvedt, og det også grunnen til at flere bytter den ut. Og ser vi også på spilletid, så startet han sesongen med 94 minutter. De 2 siste kampene har han blitt byttet ut etter 64 og etter 70 minutter i kamper hvor Brann har jaget skåringer, sånn at det fullt forståelig at folk ønsker å ta ut Joakim Soltvedt. Jeg sitter selv på han, og det et mareritt av han, men jeg har ikke klart å bli kvitt den ennå. Men han kommer
helt sikkert ikke til å bli med inn i et wildcard, og det på tross av at Brann egentlig har et ganske OK kampprogram. De møter Rosenborg hjemme nå i neste, det er en tøff kamp selvfølgelig, mot et defensivt sterkt Rosenborg også. Og så har de Sarpsborg 08 hjemme i runde 7, en dobbeltkamp mot FK Haugesund og Molde i runde 8, KBK hjemme i runde 9, før de har en tøff kamp mot Bodø/Glimt i runde 10, og så Sandefjord hjemme i runde 11. Så det er fine kamper for Brann, men jeg tror det er andre spillere fra Brann man vil prioritere sånn som det er akkurat nå. De underliggende tallene til Soltvedt er heller ikke all verden, så han har ikke nok en XA per 90 som er høyere enn det Heggheim har, men det har bare noe med posisjonen hans i banen å gjøre. Han tar ikke lenger så mye dødballer. Ja, så kan det hende at han motbeviser meg. Jeg avskrev Logi Thomasson for 2 runder siden, og etter det så har han levert skåringer, sånn at det kan godt hende at Joakim Soltvedt slår tilbake igjen allerede nå mot Rosenborg og Sarpsborg 08, men det han har levert til nå, og sånn det har sett ut til nå, så synes ikke jeg det er en spiller å prioritere i det prisskiktet der, rett og slett. Og jeg gir rett og slett en tommel opp til å ta ut Joakim Soltvedt fra laget og få inn for eksempel Heggheim, som vi nevnte i stad, eller andre bedre alternativer i den prisklassen eller lavere. Så skal vi over til spilleren som har byttet inn 7. mest ganger til nå, og det er en spiller jeg synes er litt interessant, og jeg har også snakket om han tidligere i reaksjonsvideoer, hvor jeg, før han egentlig har levert det han har gjort nå, men der hvor jeg snakket litt om at jeg likte det vi så fra Magnus Bech Risnes fra Vålerenga. Og hvis vi starter med tallene hans, han har en eierandel nå på 4%, som er stigende. Han koster 6,0, det er en fin pris for en offensiv midtbanespiller Ving. Han har underliggende tall som er veldig gode, synes jeg. Det er XG per 90 på 0,25, en XA per 90 på 0,35, som egentlig gir han da en XG på 0,60. Det er veldig gode tall, fått med seg 2 skåringer og 2 assist til nå, et poengsnitt per 90 på 5,41. Og når det kommer til Risnes, så synes jeg ikke det bare er de underliggende tallene. Jeg synes han ser rett og slett farlig ut. Han er et godt kontringsvåpen, han er flink til å utfordre, han er flink til å stikke i bakrom og komme i gode posisjoner. Og han har også vist et sluttprodukt i nå i sesongen med 4 målpoeng. Vålerenga også går inn i et brukbart kampprogram, selv om jeg synes Vålerenga er en av lagene som er vanskeligst å plassere den sesongen her. Jeg tror det kommer til å være litt variabelt det vi får fra dem. Nyopprykket lag har hatt noen svake kamper, men også levert noen OK-kamper. Men ser vi på kampprogrammet, så er det Sandefjord borte nå i runde 6. HamKam hjemme i runde 7, som er en veldig fin kamp. KFUM borte i runde 8. Tromsø borte i runde 9, Molde hjemme i runde 10, og Strømsgodset borte i runde 11. Og felles for flere av disse lagene er jo at de slipper til en del. Sånn som Molde og Strømsgodset, de kan levere godt fremover i banen, men de slipper også til en del. HamKam har vært grusomme til tider i år. Så det er fine kamper her for Vålerenga, rett og slett. Og jeg synes Risnes i det prisskiktet der er et veldig godt alternativ, og en mann jeg foreløpig har hatt inne på de første wildcard-draftene jeg har sett på, med tanke på runde 7 og fremover. Så jeg må rett og slett bare gi en tommel opp til Magnus Bech Risnes. Det tror jeg er en spiller som kan frigjøre litt midler til andre dyrere spillere, og samtidig som kommer til å levere jevnt og trutt med målpoeng for et Vålerenga, som man må nok forvente at de varierer litt i prestasjonene, men de har gode kamper, de kan kjøre gode kontringer, og der tror jeg Risnes er nøkkelen offensivt for dem. Og så skal vi se på en liten joker, og da holder vi oss til Vålerenga. Det er også en spiller jeg har nevnt i disse reaksjonsvideoene etter runden tidligere, hvor jeg snakket om Vinicius Nogueira fra Vålerenga. Han spiller back der. Ser vi på tallene, han har en eierandel på 0,4. Det er lav eierandel. Han har en pris på 5,0, så han er priset litt høyere enn noen av de andre forsvarerne til Vålerenga. Og der synes jeg man har truffet godt på prisen, fordi han viser et offensivt potensial de andre ikke har. Ser vi på de underliggende tallene, så har han en XG per 90 på 0,14 og en XA per 90 på 0,23. Så dette er et tall som er høyere enn Henrik Heggheim for eksempel da.
totalt sett. Og hvis vi sammenligner videre ser videre på tallene, så har han da fått med seg en scoring og har foreløpig ingen assist, og han har et poengsnitt til nå på 3,68. Men grunnen til at jeg har med her handler jo mest om potensial, og jeg snakker om sammenligning med Heggheim for eksempel, da, som da har en XG på 0,16 og en XA på 0,15, så har da Vinicius da 0,14 og 0,23, som er hakket høyere. Ser vi på sjanser skapt, så har Vinicius 2,70, han har 1,83 per 90, mens Heggheim har 0,73, så det er også klar fordel Vinicius der. Og det samme på skudd på mål, 0,69 på Vinicius, 0,59 på Heggheim, og vi så også det på Vinicius nå i helgen. Han tok et fantastisk fint frispark der. God redning fra Dyngeland som får slått den over. Hvis han fortsetter å ta frispark også fra det holdet der, så tror jeg det kommer til å komme flere skåringer der. Ser vi på kampprogrammet, Sandefjord borte, HamKam hjemme, KFUM borte, Tromsø borte, Molde hjemme og Strømsgodset borte. Samme som Bekker Isnes også. Fine kamper for offensive bidrag. Det negative her også, som egentlig også gjelder for Viking, da, det er at vi kan kanskje ikke forvente at Vålerenga holder nullen hele veien. Men vi vet fra Lillestrøm-tida til Geir Bakke av at han kan organisere lag som kan spille solid defensiv fotball også, satse på kontringer. Vi så det borte mot KBK, hvor de fikk med seg en veldig solid 2-0-seier. Det kan komme et par av de her inn i denne rekka her, og da hvis vi legger på et par offensive bidrag, så kan summen her bli god på Vinicius. Så vanskelig å skvise den inn med tanke på alle de andre alternativene man har selvfølgelig, som for eksempel Heggheim. Man må kanskje velge, og da skjønner jeg at man går for det alternativet som har levert til nå. Men skal man se fremover, så tror jeg absolutt at dette er en spiller som kan levere i tiden som kommer nå fremover. Og det er jo tross alt viktig. Så det er en joker, en liten diff som jeg selv er litt fristet til å se på inn i et wildcard, og som det blir spennende å se tilbake på om noen runder om leverer eller ikke. Og det var alt for denne gang, og da passer det igjen å minne om å melde seg på Fantasy Tid-ligaen. Da ser du ligakoden her. Den finnes også som en festet kommentar under videoen. Og ikke minst nok en påminnelse om å abonnere på kanalen hvis du ikke gjør det nå. Det kommer til nye abonnenter hver eneste uke. Snart har vi nådd 1500 abonnenter. Det er fantastisk, og jeg kan ikke få gjentatt hvor takknemlig jeg er for det. Og ikke minst, sett en tommel opp til videoen. Det hjelper andre med å finne kanalen også. Tusen takk for nå. Vi ses snart igjen til ny video.